God kvöld, eller god dag, og hjertelig velkommen. Det møtet, døyligt at sitte så mange, og døyligt at flere kommer inn, og det er bare å holde seg frem. Det er på Nick og Ståle her fremme, så det er bare å komme frem med hvis det ikke finner noen her etter. Jeg hadde skal vi gjøre det her først, for å si akkurat ønsken først. If there's anybody needs translation to English, there is a headset at the media area in the back, so please contact them and they will help you. Og så får jeg si at møtene de er strømt. De vil strømt av evangeliske røttene, og de vil sendt på en løyes av skjei og av stærabørnen, og lunsjer til alt dette finner du inne på Test FO. Så hvis det er noen som skal lusta, så halte jeg at det er velkommen her inn. Så er det vi ferdig som vi gjør, så kommer Jon lykke å kunne også lykke. Ja, det var så løs der i morgen. Vi hadde et møte klokken 11 her. Jeg kunne lærkjene komme grøya fra om Abbasøyen. Det er jo 100 år siden det første samfunnsmøtet var. Og Victor Abbi hans er at han samfunnsmøten, og tog hilde vi til å være høskende at jeg har søvlet etter litt. Og han kom så og var klar å begynne, men medan han så begynner så fikk han et tilbord. Han stod her som er i stande nå, og han fikk til bedre bare kjøta og gå og hjelp fra. Jeg kom donalige folk som var her til steder, og det er det hei, og han er med til takk som fyr. Ambulansen kom etter honom, han fører sjukhus i her, og stabiliserast, og så han ellers han er på 8 nå. Så har vi bare lærkjene, sånneren sendt meg en halsan, så det er at ødel som våre og har hørt få en kunning fra tøymon av det er alt gjørst det samla vi familiene. Så nå leser jeg til han som bare har lært sine sånner Jekvann skriver. Han sier så løsne her: «Gå og tid ødel, støvann til babba er stabil og under kontroll. Han hever det etter omstøvnen godt, er pura klarer, og hever a suttja til ikkje finnje møyn, hverskje så, eller så. Han er a B8 nå, hever just sidi oppi og finnje seg a eta. Han, og vid ødel, er ausiliga takksom fyrir det helt fantastiske hjelp, og han fikk. At han er båren av bønarvåndjen er ikke at ivast i. Takk fyrir allar bøner, og halde endelig fram at bia. Så dette var det øyla gau, gledelig tog inn til å få fra tøymon. Og det er herren takk som fyrir at det enda er så vel. Og om onker vi er her i morgen som kjenner tørva at tossa vi ser kunne hjelp, så er folk og samkomne som har oppbygget det, og bare sett at det kunne samband vi med, endelig. Og hvis det hadde bøtt, så var vi tossa så endelig vitt om det, så at jeg kunne få at det lukket som bearbeid og borster ur nøkron 3. Det var det jeg skulle kunne om Anna. Det er så vel etter. Døyligt. Jeg kan bare kaske i samband med dette. Jeg kan begynne vi tog nemlig i morgen. Det er 20 år siden at sangbøkken kom ut, som jeg kvann og flere ånder var vi i arbeidet, og jeg var også selv vi i arbeidet og sette den opp. Og just for 20 år siden la jeg selv innløgt, ikke under hessen omstøvnen, men jeg akkurat åtte en sånn, så jeg var ikke møte, men det var samfunnsmøten her i Klagsvik, i bøkken var lagt fram, og jeg kvann hei nemlig et innlegg, og han nevnte nemlig etter. Jeg husker nemlig at nå tar vi bare, så kan vi sende hånden og hilsen, og takke for det arbeid som han har gjort, sammen med Ødelen Tøymon som vi nevnte det. I morgen så blir jeg når jeg nevner dette bråtet som også Bergkammer har lagt ut av bergkammer.com, hjemme sine jøsser. Jeg husker bare helt stort at jeg leser dette bråtet. Jeg vet ikke om det var akkurat dette han husker om, men dette er det som jeg beit mest ut, og jeg får inne hitja nå morgen 18. Jeg har hørt disse hendelsene. Øster Bergkammer skriver hjemme sine jøsser bergkammer.com så løs.
Viktor Danielsen minnes det vel, bæði fra møten, men også personlige, til papen min rett lesning hva tog han skriver i. Men kommer i hoa, og et møte i gamla salen av Tofton, så ikke firmer Viktor og en av tvørbarnsene. Han røyses for å tale og i sin ekkjende støyle, så fikk folk av lusta, og sier så til sannsyn, og ferie i svoja om land og om hav. Heter en sanger om himmelen. Kanskje hadde vi sunnkjent fra man undan. Verset han endelig var hetta. Nei, her lærte jeg og hørte om han og ta, unga bibelen mår nøydest jeg, og jeg sangbok. Og jeg anlid skal sjå til Herre, til min Herre og tilbe til. Så fortsetter han så. Han gjør det rørtor og måtte stekke av, men han siterer i sannsyn. Jeg har nok ikke vært mer enn 16-16 år, skal være så, men jeg husker i vimmer. Hette skjærstrak. Du her stender mævren som har givet oss bei biblene og sangbøkene, og ser nå frem til det tog, det alt fullkommet. Og unge bøker nøydes langer, men Viktor var en troer mæver, så mekna jeg suttje langer enn til han er vokset løset til. Og det er ganske akkurat hettar, og vi videre kom sammen om, et her som vi stevna i møter, himmelen, som God har lagt framan for oss, så vi letja jekvann og tikkere familie framfor herren og snøbønnen okkara framvis. Vi får synge en fellesang alt sammen. Nummer 602 kjørsdag, som Kristus han kommer å gjøre. 602. Og han handler nemlig om et evne som vi tar 4 stevnene. At komme sammen og at minnast. Så vi får stemme og jeg synge.
og pastor og sånn tog. Vi får synge två sanger først. Den første og Kristi Karløga, og så den 17. To som heter Kalda Hjärsta. 18. så hører vi Lydio Petersen som kommer å begynne møte i bøn. Du som hittar kalda hjärsta, så ta tina man. Vitt här vill jag hävja ett fagnarlä. Du som var till fralse, så ein näka fjötra kan. Mot här vid upp händorna lita, hat mot skoj vid ut
og kraft strøyn og nøy. Men vi hjärsta som går her, og på myrsk og skudkjampe, ut og stjart på fjall, og ut står runder fer han. At Guds sonar dyra blå, hvor stor synder var her två, fremur hjärsta slå som på av ödlo ber han. Du som alla heime finner, og vi tøyne dår, vi møte der littar tauna du som bor i rødlån, fantas løv og karløy tur. Vi jo møt himmelen og litta, og brusat her, Jesu navn, djevor nød, djevor svær. Du hjärsta som går her, og på myrsk og skudkjampe, stjärn och fjall och en stor rymlig fer han. En Guds sonar dyra blå, hvor stor synder varar två, fremur hjärsta slå som på av ödlo ber han. Du hjärsta som går ner, och på myrsk och skudkjampe, synder varar två, fremur hjärsta slå som på av ödlo ber og smaven for 100 år siden. Det er så størst å huske om, og ikke noen hele ølt har samfunnsmøten vært. Og det har ikke vært nekt de første årene, og omstøvner har vært ikke så gode som i det, hver alt kommer trillende til Klaksvik er. Nei, de får i bate, de får så til voks, vi utrar av baten og øren, og det gledes om å komme sammen, med en sjåmenner vi har hjemme, andre fra stedet, at vi er sammen om Guds år, og få samfunnet hver vi annan. Jeg minnes Benak Stortli fra samfunnsmøten var testet 4 år smartjenta, og hva skulle man hitte etter? Jo, jeg platte hitte etter hatten og konen. Så alle hadde vi havn nekvar. De måtte ha noe hatt eller noe frakka til nå var samfunnsmøter. Det gikk ikke høyt å påta, men ikke så i første togene. Det hadde jeg ikke haft så nekv vi det å gjøre. Men det har glest i herren, og det var nummer 8, å komme sammen om Jesus, og bo året vågjere, og bære det til neste atali og neste atali. Og her har vi sittet i mange år, og folk er kommet og færen, og er hjemme til herren, men bådskapen jobber enda det. Vi nødger kraft om Jesus, og hans herre karlag og deg av krossen, og om fotla frelse av Jesus vi trykker han. Og til 100 år siden, og Bøtjen av Victor, det handler også om 100 år siden, og det nesten som er 100 år, det har vært kjøret til åkken. Vi så ikke kjøttet så gammel ut, men det har vært nekvaren åkken, og i 1926 kom det sammen, og det har sikkert hukset til samfunnsmøtene blir jeg godt å komme sammen og haft et lite kjør. Og da blir jeg til. Og Herren, han sikner alt det som byrjar og til luttla. Og så er det lagst av træt, og ja, vi vil holde alt i køren, og nek andre har vært nek møyr, så det er nek som er det sommerfølsene, men det er bedre,
så läxa träd vi unkon och vi vet är vi öliga glad. Då vi vet att vi inte åker unga drunch. Vana vi där morgonast där. Men ja, och det som var fällas för oss, det var att synka samman vid hinnokauren och vid Ebenezer-kauren, att och du vante vid en samfunnsmøtene, så det skulle gjøre ordentlig godt. Og du var det også kauren, og fotfærkauren, som det la 4, men mest Ebenezer-kauren og okkara Bethesda-kauren. Og det var tar sjansene som min hyre gode herre og førte okken god Jehova, og en som stender ordentlig fast for meg, det hva kan som navnet Jesus. Han var nesten alltid av skrånene, og jeg var ikke jo mennesker, ikke okkers menn. Så også jeg, la meg lese han opp, og han så gav han båtskap, og akkurat lukka gav til okken i det, som for nekton er sjøene. Hva kan som navnet Jesus, og et byra brøst, hva kan som ta i sorgen, gjøre alt latt og ljøst, vekkurs ta navnet ljøvar, fire da frelst og sal, hetta navn høgt å gjøre, det vårt takksamal. Luit at han færne døvun, minst til det svunne er, hugsa om glede tøyer, hugsa om sorgartar, kvæt havs vire, og kvæt vær hin trygga havn, tjøkken alt ut her møtte, utan Jesu navn. Trestur du skoa framma, vita at han vi, karløsfullt han der fylgjer, djever der kvult og fri. Veren myrsk og utrygg, det en enda det, reisk for nutjan det, men den sal som frelst, kan kvila, trygg og gled. Det godt. Og det neste jeg husker om, det var Kauri Ebenezer som sang i Gjørskvaldet, kjenner du mon Jesus? Kjenner du mon Jesus? Og så var det kjenner du mon hjertavin, Jesus. Og det førte med bøyna vi atterhøyme med Badnahøym. Mamma domte øyla vel at nekka sette bånd som hun leia av i antalen tøvnløyge. Og en av vi fikk hun bånd fra Noria Radio, norske sjanger. Kjenner du min Jesus? Kjenner du min venn? Har du hørt han banke på ditt hjerte igen og igen. Og vi sunker vi, og mamma sang i kvartsen, og det var latter, tøvnløyger og gode båtskaper. Og det er det som jeg husker om hvordan det vi til. Kjenner du Jesus? Kan du si min Jesus? Jeg kan hvert fall vite til at jeg kjenner Jesus, og han kjenner meg, og vi er hjertevinner. Og han kom inn i mitt liv til jeg var en smakjenta. Jeg og søsken Lena, vi var i Badnamøte, og hun minnes det ikke til hun var 3 år minne, men jeg har kanskje vært 6 eller 8. Og tar som hørte Badnamøte søtte at hvis vi ville ha Jesus hjerte, så skulle vi be han komme inn i okkar hjerte, og be han rønsa det og gjøre det så kvitt som snø. Og da vi kom hjem, og lov sammen i en sang, så spurte Elene, skulle vi ikke gjøre det som det skjedde? Og jo, jeg minnes at vi løtte å kunne bo her. Men dette var løtet med meg. Jeg bare Jesus kom inn mot hjertet. Og her har han vært sjøene. Og det er så godt å øye han, og fylkes vi honom. Og jeg har glede møyene, og i honom. Gleden i Herren er styrke okker, jeg kan alt livet. Og han er den beste vinen vi kan øye. Og hvordan hjerteviner? Ta vite alt om en annan og fortelle alt, og man kan si alt. Og så er det Jesus som er. Jeg bruker tog sammen med honom, løter sammen med honom, og snakker med han, og synker om han, og minnes til han, og kommer tankar om han, og snakker med han om alt. Da man er ute av en eller hjemme, eller kommer huksa om okkurst, så ber jeg til han alt det som godt er, og alt det som tungt er. Han er så nær, og han ikke bare er kommet enda nærre okken. Og det stender ikke sant for donen og bensje til Jesus, og om jeg leder opp, så skal jeg komme inn til han og halte kvöldmål til honom. Så Jesus stender enda i det, og benker. Det står hos han har du hørt han banke på at det gjør igen og igen. Og det gjør Jesus, og vi hører det, og ikke hører det borster, men lusta,
han talar og byr til, öppna du hjärsta för honom. Sjalt om du var tryggvande, så kom närre och lät han släppa fram ät i liven och fylkas vid honom och glädas vid honom och få ett levande samfälle vid honom. Det är det bästa livet som är. Jesus är nummer 8. Han är min älskade frälsare som döjer för mig av krossen och åkken öt. Han giver sig själva för åkken. Det är den största gavan som given är. Och så huxar jag om det som gånger i en øyemørsk og tister og øye Jesus, men saknar at hava samfellet i at vi rattler ved han. Det som øyne for å være godt, så kom akkurat inn som gjør til at det får vekk. Jesus er omgang ved fjær. Han er her enn. Øyne for seg repta, så fortalte jeg øyne søv om det var tre, så går det tur, biltur. Og så sier kona vi mannen om etter minnestod da vi var ung. At hon satt så nær vi han, ta kort bil, det var så døyligt. Minnes to. Så svarer han at jeg sitter samme sted. Men så er snart vi Jesus, han er omgang ved fjæren. Det er vi som flyter oss. Og han ikke bare at vi sier, kom nærre til meg, og vær sammen med meg. Gjev honom tvinna tog og alt. Og du som, som har mist gleden, frelsegleden, det blir til å få en atter av nødgjønne det, å komme til Jesus. Han tister oss etter at du skal komme ned og ha det godt sammen med honom. Så takk jeg bare for at jeg møter jeg vil sjuk hjemme og lustet og alle møtene, og det er fantastisk å ha muligheten å sitte hjemme og alle de som sitter nå og lustet og få så godt bort ut. Men Jesus var sikker nok nødt og møte videre. Han elsker oss og vil ha et godt samband med oss. Og gjev oss. Vi blir frelst, men med vi er her, så vil han gjøre livet så godt for oss at vi øyer han og bruker han. Og takk for hele andan som han gav oss i brøstet. Og det som vi minnes nå. Det er han som gjør oss gleden om Jesus. Skal vi be. Himmelske Far, vi takker deg så inderlig for at vi kunne være sammen her i dag. Vi takker deg for disse stevnene som er vært. Takk, Jesus, for alt det gode som du vil give oss og gjøre tjenere tøyner, Herre. Takk at du har en båtskap å bære oss. Takk, Jesus, at du får av hattene fra dordene som du har ikke ferdig tøyner og kom ned her. Takk, Jesus, at du ble øyne vid god feir om at du skulle til ferdig gjøkken alt dette for mine skyld. Først ur himmelen og hugte og får av sted. Og himmelen tømtes. Du skulle komme ned her for oss som en lydebad. Du skulle få manna lyd. Å, Herre Jesus, og komst ut av en vannalese omstøvn som var tatt døven, at Jesus foster og en unge jente. Selv om det var godt, Herre, så var det ikke rett. Takk Gud at du gjørste større bors ut til lytla. Takk Jesus at du levde her og var en vanlig menneske, men alla tøyna, så visste du hva for å genga fyrs, hva alt skulle enda vi. Du varst i versten til pappatøynen og smuja. Du var timpe med over, men øyne det. Så kom tøyen til røringen kom ut, og du vant deg, nå for det være. Så leie du hemmeren, og hukte og tromte og føres det. Jeg genga mot den døven, der du skulle bli over og spott over, for okkar skild. Du sier ikke et semane, Fæger, lät den där kärlek färra mig för boi, men är det vilja tøyn, så gör det. Og du gjør det her. Takk for det. Og du har slået til, og sputtet til, og bannet til, og tørna krona var sett at du tøver her. Men du helt ut. Takk for kvinnerne som alle vi fylte der til det sørste her, til det elsker jeg til. Gå Jesus, takk at du røpte til fullgjørst. Først var livet her. Så takkar vi deg for at du røys opp at det. Og vi takkar deg for at du sier vi skal ikke la deg til å ferdelese etter. Jeg skal sende deg til en annen talsmann. Og da takkar vi og pryser vi for hele andan som kom nye og som bor i hjørsten til hver en øyne som tror at det. Vi øyer til ødle brøsten her og vi takkar deg for han som to, som bor i økken. Sikna løtene i takkje til her. Amen.
Takk for det, Lydia. Arne for å høre Jens Beck. Så får vi det alle røysakken sammen og synge en fellesang. Nummer 93, Guds år og lyfte. Og jeg kunne svitje. Jeg står til det røysa seg varm. Kyrkjevær Jens. Så Mia Jens kommer opp, så kan jeg bare nevne til at inne i KJ-hjelten her er det også plass til bøttene, til badnansing om bruker for tog. Kyrkjevær Jens. Ikke det kan alle framholdende og en gledelig kvittsund. Og jeg la merke til det, og har jo også om til at, som det beskriver i brevene som finko, innbjørnsene, at det 100 år så igjen. Det ikke småvis. Så takk for det at jeg enn
Kvidesund-møter, eller samfunnsmøter her av Kvidesund. Og takk for det samfunnet som vi har kunnet nå til nå, og hese stevnene og hese Kvidesundene. Da jeg sa disse iveskriftene, så får jeg huske om bare hva for underfotler og opplyttende og styrkjende sannløyker som hentan iveskriften taler om, eller hvordan som renner og nivå at jeg vil lese seg her. Iveskriften i dette verset, altså i Hebreerbrevet 23:23, «Lært i okkon halta og vikjelja fast ved jotting og vevnar okkara. Så han trofastor som gav lyfte.» Det er nesten så at vi kunne stekke av i hvert år og når jeg var løtt og ta seg om det. Men jeg særlig hoksa om dette at halta og vikjelja fast vi, og så heter jotting vevnar okkara. Halta fast vi, hadde vi skilja vel hva det er. Og ta og ta seg om jotting, så hugsi øysni at vi skilja hva det er at jotta, eller jotta seg undernæka, eller jotta okkur samt vi nøkron, og så det vevn okkara. Og denne vevnen, vi vet hva vevn er, og hvordan det er moner og at ha hava vevn, og ikke. Og at enda så tar han om at han trofast som gav lyfte, og det knyter dette sammen, det er en løyke til god, det er noe som god er, han er trofast. Aren vil lese dette verset, og i kapitlet framan undan her i Hebreerbrevet, så vidger han imest, og Jehova sier at dette er en nyestøve, eller hvordan så er her han nevner noen ting, og teker sammen om det som er sagt framan undan. Og kanskje dette stedet er lettere jeg minnes til å huske om at han kapitlen som kommer 18 av, det er kapittel 11. Og vi kjenner han som han troer kapitlen, og her vil vi løyt. Vi kjenner dette, vi kommer inn i et listasavn, og så ikke alle sånne hodtekende målningene, og genge her, og granska dør, og bare njøta dør, og alt det som vi kunne oppleve samband med det. Men han løyer okken inn i en troerhøll. Og her er det ikke målninger, her er det livande søver, som er verilige og er farna fram. Her er det syskjen i herranen, som han løyer okken i jøkkenen, og viser av nøkker, av nøkker livtarra, av nøkken av tøymon, og kvært jeg kjente det. Og vi leser dette atter vi trygg. Så det som jeg husker om er dette, at halte er virkelig fast ved jotting vevnar okkara. Kvært er det? Hvordan ser det ut om vi sier at han hatt og i praksis? Hebreerbrevet er skrivet til tryggvante hebreere, eller tryggvante jøder, og Jerusalem. Og så kom det også, er det noe her som er vidkommende for okken og i det? Ja, Rombrevet 15:4 visste okken om det at alt det som er skrivet okken til lærdom. Vi er det her seg i Gamla testamentet eller Nya testamentet, således er årgods. Og vi leser det i flere støven om årgods. Og vi leser at det gjør noe vi okken. Til bare til trøst og til tål og til lærdom. Så hvordan var så støvende til her som tryggvande som brevet var skrivet til? Jo, vi skiljer at vi leser jøkken brevet, og vite øyne søvelige, at det liker etsøkn, eller trangter. Og tog så ikke vet at han hever hentan her tøtninger mykla parsten er suttja til støvet som vi og i mån til avunløykan, i mån til Jesus Kristus, i mån til akkurat støvet og i hånden.
og samkomma langt og ta kjente til søkt. Vi vet at i Rom ta hei langt og det første blåvittene, det var jo Stefanos, og så ikke Jakob og Østne brev Johannes, vi driver med svøre, og så kapittel 8 i Apostlasøen, ta så ikke vi at hesten her Saul og Tarsus, Søtne Paulus, søker et av kristne, og til ikke småveis som han seter et av. Og vi så ikke Østne at han skriver til i Hebreabrannen, høvendren i Hebreabrannen skriver til tryggvandig her, at de har langt haft trångter og båret har vi glede. Ta vi i Hebreabrannen 20 og vers 4-32, at de bare hadde samkjensla vi tog så fær fram, og hadde selv opplevd at det som til 8 var rant. Men det er også om dette, og jeg som sinnelænen, at de 8 er en bedre ogn som vil være rant. Og vi så ikke også i kapittel 12 at han sier viktig at en hadde ikke gjort motstøv og lykket til blåve og bare det tikkere. Men sannelig, det kjente til dette for det var at det var motgångt og ætsøkt. Og enda maler vi brevene, det vi kan se at imiskar iveskrifter av brevet, og som damer og metallige vel vi brevene, det disse nødje og livande veveren som Kristus, Jesus. Men han ikke har styrket hei, og vi som brev noen, og at styrket hei i hæsson er være avhaldende ut av bonaskapet som tryggvand. For å trøste deg sagt noen, og så tar han pastoren som han kanskje alvarsamme, at fylltja åregods. Og jeg gleder for i kveld at dette verset som i holdt vi begynner vi lete ok. Hver han første som møter i horene tar vi ikke inn i etter her til mer selv. Så dette noe som lete okkon all sommer her, nær og fjær, halte og virkelig fast vi jotting vevner okkara. Så hvert jotting vevner okkara. Om vi tar vevnene først, så husker jeg at vi kjenner så mange vers om hva vevn okkara Så jeg får bare nevne at det har stått, men vevn okkara livand. Vevn okkara en personer. Vevn okkara Kristus Jesus. Og vi leser nekk om hese vevn okkara, mittel anna, at hentan vevn okkara gir ikke til skammer. Det er livande vevn okkara, for omkantui er gir okkon til skammer, og i alle okkara, eller vevn okkara og han, som han selv. Og i 4. Timotheusbrev kapittel 8 og vers 8, leser vi Paulus apostel, Krist Jesu, etter bøye fra gode frelser okkara, og Kristi Jesus vevn okkara. Så Kristus, Jesus vevn okkara, og øsne og i Titus, her tåser han om disse vevnene og i samband med det som vi langast etter som bøten hansara. Og det at han kommer at Titus 2:13, men vi vanta henne sæl og vevn, og åpenbering dårtar sin stora gods og frelsar okkara, Jesus Kristus. Så jeg fram om adressen, som vi langt har nevnt, og vi sier så velgrått fra og i brøven og Thessalonika, at Kristus kommer atter etter broversynare eller samkommesynare. Hatt av så vevnen, hva så jotting okkara? Ta et halta trolig fast vi vevn okkara og jotting okkara. Og samme hatt tar vi kan et år jotting, ta så vi det brukt, tjøk noen alla skriftene, og jeg som fører noen, vi takker bare noe fabråt, men jotting, 17 Korinthbrev 9:13, her leser vi så løsner, vi tog rønta hjertaleie, henda hjelp viser, kom at hei a prysa gode for luttne tikkara, og jottanen av evangeliet Kristus
og for at hit er så gavon hjärsta visa tøymon og ötlon fellesskap. Hebreabra kjalt brukar òsne etter året flere ferier. Til dømes i kapitel 4, vers 14, når vi til at vi nå har stauran høvesprest, som ferden i jøkken himla når Jesus sånn godt, så let jøkken halda fast vid jottingen. Så jottingen til at jotta Kristus, jotta år hansara, jotta hvor han vær, at han verliga, vært han sier seg være over prekvavor av vera. Og jeg husker at Jesus tar tåsa om one-linere, jeg sier at det er så einfalt og stort. Jesus er han beste sjálfur til det. I Johannes 14 og vers 15 leser vi, og til langt vi lyser av stevnene her, elska tid med, så halte bomøyne. Så henda jottingen, det at jotta, at gjeva seg under, eller å være trofast, og halda fast vid år Kristus her. Ta jo vi lesa Jøknon byrjan av Hebreabraunen, så kunne jeg huske meg nevnt bare 8 brott som han vittjer i samband vi. Ta vi huske om hettar at jotta og halda fast vid. Hvert så, kan man si, at det øvåta av at jotta og leta færra. Og til 2 ting som Hebreabrevet ekvelig grått om. Det støva okkara og i Kristus, eller støva okkara og i trunne i han, og så det liv okkara sammen med hon. Og takk vi støva okkara i sambandet vi Kristus Jesus, vevn okkara. Så støvan så løyos at vi trunne i han, som det nevnt, og til hvert menneske som tror av Herren Jesus Kristus til frelse, leser vi, pastor av Jesu, og til hvert godsbad. Vi leser om dette som han gjør det, og jeg får leipa til om, til han brukar mynter ur Gamla testamentet, til som jødene kjente, og som tar søva. Til ikke til okkon at han hatt at det ikke okkara mentan kan si og så framveges, men tar kjente det. Vi kjenner det ved å lese skriften der. Han tåsar om offringar, og han tåsar om alt det som var gjørst om det gamla sottmålene og så framveges. Men så sier han, Kristus, Jesus, alt som samband vi han betre. Og til å si, en betre vevn, betre tjeneste, betre sottmale, betre lyfte, betre offron, betre ogn, betre opprøst, og til å tråa etter øynene betre. Og takkar vi sammen om hettar, så leser jeg til Hebreabrevet 24, «Tog Kristus for ikke inn i halvdjødøen som gjør det ved vi hånden, og best var mynd av henne sanna, nøy, han får inn i sjølvan himmelen, for nå å støya fram for asjan gods, okkon til besta. Og kapittel 6 og 25, tog kan han òsne fullkomelig frelsa teg, som kommer til god ved honom, til han lever alltid a bya fire tøymon. Alt dette betre og betre, det ikke som det løyd etter når skruva, for jeg skruva akkur fast, og så ikke at jeg finner tvær, ånder rusta, og henne ikke, og så velger henne at hun betre. Dette det beste, det kan ikke sammenberast som måneder her. Dette her sjálvor Kristus Jesus, som vi så i noen egna blåve, og vi leser om alt dette her, at det øynafer han gjør det. Han kom øynafer og var offer for okkon. Det var øynafer, han la blåset renna av krossen om. Det var øynafer, han røpte til fullgjørst. Og til øynafer, han røys opp. Og til ångan de atter. Hatta støv okkara. Og han lever alltid av bya for okkon. Hatta det som henter, bort nå. Som vi sitter her, og du her i det, så hatta støvan
bant nu. Og for å være det. At han lever at bygge for oss, og at han stod fram for å kjenge oss oss til beste. Hatt støv okkara. Så løsner for vi holdt vi hinparsten. Hetta halda fast vi jottingsna. Og ta motsatte av hesar jottingsna. Ta vitjer han ved dømon, og ta vi til dømes i kapittel 3, og i Hebreabrevnen. Og vi sier at dømes som han teker, det ur Gamla testamentet, og det ferien tja Ussasfaltja, og i jøknon øyemørsna. Hva legger vi merke til, tar vi lesa om ferien tja Ussasfaltja? Jeg minnes det hvordan vi fra at jeg begynner å lese til at jeg undrer av sindre hettar at jeg skulle være trosk med det gode, til jeg så alle togene akkurat even naturligteten om god. Det så jo en røykstøtt på dagen, eldstøtt på nattene. Og likevel så kommer det ut som jeg var trobeløyker. Så hettar ikke halda fast ved jottingsna vantryk, og jeg har stått bare nevna 2 døme som Louis setter her. Enden av kapittel 3 sier i Hebreabrevnen at vi sier at det var for vantryvars skuld til kunne ikke komme inn. Og her tåser han om falskje, som nå var kommet til Marsja, til det land til jeg skulle slippe inn i. Njøsner var fernet inn, njøsner kom atter, og så ikke hvordan tar 12 av 12, sett jeg ringte med i falskje, tåser ilt om land. Medan 2, Josua og Kaleb, så ikke da, jeg har helt øren ljøs, at om vi finner landet, og herren vi åkken, så er det hit omgang tøytning, til hjelper han åkken vi. Og vi så ikke at her var en opprøster og knarr, og det som hender har stått til at Herren sier at det 4 tider etter her, så kommer tid selv ikke inn i land, til som 20 år eldre, men henne skulle komme. Herren brøtte ikke så et lyfte, og det som han har lovet ham, det var også brøtt. Men hettast det gjør det at det er avløtende, gjør det at det slipper ikke inn. Og da vi leser kapitlene i 4. Mosebok kapittel 12 og fremettene, da sier vi at falskje gjøtta i sånne synd for Herren. Og Herren fyrigat ham syndene. Det var ikke trobeløy. Men de hadde mist etter å slippe inn i landet ta. Vi kan si og mist høve, og mist kvila, sier Hebreabrev Øysene, vi har en kvila i himmelen, men vi har også en kvila som det tåser om her, og jeg vil ha lojen med i hånden. Og jeg var ikke hvordan hukse om Moses, men vi leser om Moses, og i 4. Mosebok 12, at han var en ovanlig spekfull maur, og at det ikke så spekfullt menneske være som Moses. Men vi så ikke at Øysene Moses var ikke fullkommen, om du sier at han hatt. Ta jo, og han fikk på om i 4. Mosebok, kapittel 20, ta mangla falskje vatten til i Meriba, og Herren sier ved Moses at hekk staven, og så skal du tale til kletten, og kletteren skal gjøre vatten. Og vi sier at Moses, han taler ikke til kletten, og han sier til støyvrente, vi skiljer at Moses krøster, som vi sier. Og han slær av kletten, hvis det en 4. Og hever av mynt av øsene, neivløykan, og i Guds året har Herren taler. Og så spør han hvordan vittjer Herren hettar? Hvordan ser han på det, at han sier når vi åkken? Og vi tar som tryggvande folk her, Moses. Hvordan henter, eller hvordan ser Herren til? Ta jo vi gjøre arvis. Jo, og i 4. Mosebok 20, og vers 12, men Herren sier ved Moses og Aaron, at det 4 at de tro ikke av meg, og halga meg ikke for egen utsesmanna, så skulle de ikke løye hette folk inn i landet, og jeg har givet tøyma. Vi så ikke tydelig, det er ikke spørninger om frelsene som Moses eller noe slukt. Dette er noe som Moses gjørte, som var ørvise
en god har sagt vi. Og urslitet var at Moses kom ikke å løye falsk inn land. Falsk ble løyt inn landet for det. Hette det som han minnet hei i samband med Hebreabrev. Tutningen av at vi gjør etter åregods og metallige kjøldransakende og personligt. Ta vi gjør akkurat til det nøyt, ta det ikke fest i hjertet akkurat, men ta vi bare ikke akkurat for tog som Herren sier, ta kommer det ur hjertet akkurat, og alt dette fer i gang som han kan sikna vi. Og vi så ikke oss det samme ved Saul, at Saul enda påstå i 4. Samas bok, kapitel 15, Herren er givet noen grøy på, ikke teka neka av fangen for krutje møter Amalek, og slat hei ved bandet. Og Saul gjør ikke til, men sier, ja, det her tidje til å offre til Herren. Og ta det Samuel sier vi igjen, men Herren legger lykka mye brenne i offer og slateroffer, som luttende for i år i Herren, som luttende mer verst enn slateroffer, og lorste etter mer verst enn vekrafit. Hette det som han sier vidt hei, og i breven om, at gjør ikke som Israels folk, å være trosk og avløyen, til missa høver, til missa sikningar. Og til tro lærte i okken, som skal enda vi, samband vi etter verset her, 8 åren og 8 18 år, og lærte okken stod fram til å si, her taser han om trunna, og i fotlar troar vi så, og så taser vi det vidgjørs, lærte okken halda vislig fast ved jotting, vånar okker, han taser om vånene, så øya, tog øya vi halda fast, og ikke vujtje og tog, og lærte okken gjøre gæt og kvar etter øron, her taser han om kærløyka, så ein hatt kan si trygg, vån og kærløyke i som versen her. Men han sier vidt deg, gav tid, at kast ikke fra deg en dyrve til stora løn, alt dette her, hever sin kostnad, sier han, jeg vet det, men det som til få fra Herren under stegen, og det som vi får, tar jo vi gjøre etter år i hans herre, så er vi alltid andalja vikommande, og han kan alltid bruka okkon og sikna, men det vil alltid være imisk hvordan vikommande vi for okkara omstøvun vi kvart, så kanskje at det som vi gjør ser løy ut for sin heim. Men ta vi gjør det med Herren, ta siknar han rykliga. Og så slipper han ta om vi er som dømen om det som undan færen og hva de offra og fyra fylltja år i Herren, så holder fast vi jotting vånar hans at han er trofastor. Amen. Takk for Jens. Nå får Kåre aktra synsja for tykken. Vi får synsja 2 sanger. Det er 2 låsanger om disse vånene som Jens har tatt om, som vi øya. Det er 2 sanger utlåst og den glede jeg sier. Og så 18 til det tak oss ante fikk felt mot stolte sinn. Da Kåre har synsja, så kommer Høgne Johannesen å tale.
Vi synja vi kun og ei tia, hans karløyke verdur ta Uglåst, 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 sjøknum frelsarans blå. Uglåst, uglåst, han sa som fyrlengt borstor stå. Vi glida, vi skuld og han skoa, kan harra som sin vara bär, som trofastur her okkom verger, og major her okkom nær. Utlåst, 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 sjøknum frelsarans blå. Utlåst, utlåst, han sa som fyrlengt borstor stå. Sande fäck, fält mot stolta sin, strömmet stedla värta Jesus kom och hjärsta krossen skam to bär, in i dig han för, ölt mot skuld var lögt av te, synda tung og støv. Lager til min rød, langt sund og støv. Tøyer sammen glad og frøy, og jeg blir fylt vid tør. Kjøkken og sorg og strøy, du ljøsens spår. Där rustar dina sår. Och du sonner Guds bäste vinner moj, till man nöjjan dämmer fylker rujka varje tog. Höjla er du dår, höjla vår du Du är
Det är gott att veta igång. Gå lejliga kvitsarna. Ett år som är i texten till stövna till året lyfte. Han är trofastor som gav lyfte. Vers 23. Och så också om så högtöjna som vi som det snurrsjon till kvitsarna. Det är dävren, ett enda lötan som får framtas som så dävren till samkomma var så att säga andaliga född. Andaliga född. Och Jesus säger i Apostelsövne 8, vers 4, han säger, boi etter tog som færen hei lova seg, hei lova, som tidsegan hava hårst med tal om. Så Johannes døpte i vattnet, men tid skulle være døpter og i heilige andanen, og nekvideer omledner. Så sier han i vers 8, men tid skulle få kraft, ta i heilige anden kommer i vittikon, og tid skulle være vittnemoine, bæg i Jerusalem, og i Judea, og Samaria, og lykka til enda gjerrenar. Så hvert lyfte sier på han til her. Jeg husker om kanskje flere dømer som peker fram mot disse hendringene. Et døme lyft i båtskapen til Johannes. Han sier, jeg døyper i vattnet, men etter meg kommer en som skal døype vi. Heilig andan og vi elte. Sier bare illes til hendringene her og til domgods. Etter til Johannes fyrstan, til talsmannen. Jesus sier at jeg skal be færen, og han skal gjøre til en annan talsmann at vi har tjatikon atler av. Det er øyla interessanter avverter tekster som knyter færen sonen og andan saman. Vi sier ikke hvordan her saman virka og i løyren tjatik til kristna. Men han sier bare Eva sikkert ser sterkere til lyftene til folk og Israels. Utan profetiska boken. Som mod atter til 17 helt av ganske menten. Og det er akkurat rundt Moslåna. Det er jo Moslåna som gav dem instrukser om hvordan de skulle leva. Og nu kommer det profetiska bøkene. Og det er fyrrega til på at det som nu stendig for framman. En av nutja tog. Her er ikke langer skulle strempa etter at fylgja noen loa regler og bok til å mekna det i korsene. Det kan ikke si. Men tog er som andegods fra Gjenaka. Og de kjenner til andegods. De vet at det er som kommer iver og er profeter og tar tala årgods. De klarer ut det. Og Moses sier i 4. Mosebok 11, han sier, jeg vil til at Herren skulle lagt sin ande og an til øll, sier han. Jeg vil til Herren leis sin ande og øll. Og det er noe som hadde noe til de profetiske bøkene lysa, med la vysa. Ikke at det vil gjøres profeter som Moses endelig, men hvordan anden og i tøyene kommer aktivt skal legge bosted og i jokken, i mennesken. Og ta hendet til ta fyrt til som anden knytter at færen og sånnen. Han og Tyra gjør tru ting i okkara liv. Det som hukser om nesten notten her. Hva er enda malvisen her? Det første som anden for å gjøre, det er han for å gjøre alt nytt. Eller han for å gå til å byrja til å tilgång til å gjøre alt nytt. Paulus sier at om til en i Kristus så er han en nødgjør skapninger, hatt ja. Nødde skapninger. Den gamla, han som er vær åren, avur, han er fær. Nega nødt er kommet. Hatt er effekten av evangelien. Hatt er effekten av evangelien. Da du vender vi teker motor. Du er nødde personer. Han som det varst avur er fær. Nega nødt er kommet. Anten er gjørst, la byrja tilgångna til nega nødt. Og det sier bare til det som vi leser i Filippran 8, at Gud til å byrja sutt versk og jokk. Og Gud for sjølver at fullføre til versk.
Det som vi leser om Erastandens, at det var lust som avvokster andans i okkar liv. Det er bare på et nytt andalet DNA, og det er det som ferdig at livet, som tryggvann. Det andre Guds sitter ikke bostad mer, og andre Guds virkar i min liv. Og det som andre Guds gjør han ender nødjar min person. Han ender nødjar. Han knyter meg et natur Guds, så er god til å ta slagkraften av meg, at jeg gjør etter hans lov. God virkar til og mer. Og det er vel lyst så leis i den profetiske boken. Her er Isaias kapitel 6, og vers 26. Og her sier Herren, jeg skal gjøre til et nytt hjerte. Og nødjan anda skal jeg gjøre til i brøstet. Anda min skal jeg gjøre til i brøstet. Og jeg skal gjøre, hos morgen her, jeg skal gjøre etter geng etter bo munnen og halda lover munner og la gjøre et teimen. Jeg skal gjøre at jeg halda lover munner. Vi er i Jeremia sier så leis. Han sier jeg litt om her. Men også det at færa fra det er vanlig strempan til ender nutjan. Du fer fra strempan at strøyes vi at halda på Guds at takna skote til ender nutjan. Du er ikke bare slepter, men Gud blir ender nutja til. Han gjør sutt versk ut her. To vers fra tøyne verske til Guds versk ut her. Hatt det som andre gjør. Og løyve er strikvant. Og ens okker utvortet mennesker, ens okker likam gongelig gruntar, som er en torf for tilgångt, så leser vi at så fortsetter oansea etter goddommelige slagkraften okker løyv, som enda nu gjør okkon. Paulus sier at så enda nu gjør stå innvortes mennesker okker av derfra deg. At det som anden gjør okker løyve. Så sier Jeremias her, han sier, jeg skal, at Herren atter Jeremias 32, han sier, jeg skal letja lov møyna og i sinne tarra, og skrive han og hjärsta tarra, jeg skal være god tarra, og de skal være folk mot. Det som Hebreer bare 16 sier til. Jeg skal skrive mine lov og i sinne, altså i hjärsta tarra, og jeg skal være god tarra, og de skal være folk mot. Et annet vers i Jeremias 32 og 39, nekker det samme, sier, jeg skal gjøre at han øtlån samme hjärsta læ, og lære til øtl samme ved, at øttas med atler deir, så taimon kan gengas vel, taimon og bøtnon tarra, det er avverst. Det er som et lyfte om andan som skal komme inn, og endrefå, endernudja, og en sval, så mennesker kan oppleva god, okkara løyve, okkara leion, at taimon skal gengas vel, sier han. Taimon skal gengas vel, og bøtnon tarra eisne. Det er som god gjør i mer, at jeg blir nødja skapninger, det er som effekten av å takke mot Jesus, blir etterfølgjare, her heila gjering, nå fettler mer naturlig at du til mot DNA, og du blir liv av Jesus, ja, det er ikke bare avvarska med, men det avvarska reis med ungkvarve. Til slaget av med og ånd og reisene, sier han. Av mine bøtten, av mine familie, av kommande atterlige. Det er et stor ting. Og i Zacharias 12-12, det er ikke den lasta ting, det var nummer 1. Nasta ting som man sier bare til, lyfte, hva er det anden gjør? Det er nasta. Zacharias 12-12 sier han, men iver hos Davids, og iver de som i Jerusalem byggva skal i hetla ut, han sier nøy i andan, hva er det for nekka? Nøy er det som vener meg opp, at livet er godligt liv, at livet er ljøsning, at livet er sikrande liv, det som jeg kan ha nevnt nå. Anden gjør det, til nøy Guds som virkar i mer, til stendig vi er sterske nøyene. Vi er sterske nøyene. Nøyen har en øyla sterske effekt av ditt liv. Det er anden til liv som virkar. Man sier hvor er i Zacharias at jeg skal eise hedle ut i det, sier han, bønar andan. Bønar andan. Andan skal ikke bare enda nudja med og brøyta med,
Men ande for eisne halda meg i sambandet ved Gud. Det som bønn seg bare til her. Ande for halda meg i sambandet ved Gud. Det som anden gjør, han knøyt seg et munnen anda. Og Paulus sier det såleis i Galaterbrevet 4:6, han sier, og av til tider sinner hever Gud sendt, og gjørst og okkara sonar, eller anda sonar, sons, han som råpar Abba Fær. At jeg er kristen, eller man kan si bøn og kristen håp, at ande Guds knøyt seg munnen anda, og saman connecta vid færen. At det blir som en kristen. Det er ikke bare god, jeg blir for hjelp nå. Det er mer, jeg knytter av god. Jeg har samfunnet vi god. Hatt er bøn, kristne løn. Så anden kom eisne. For jeg gjør nekka vi mot bønaløy. For jeg knytter meg til god. Så jeg kan være beant. Jeg kan være beant. Og i andan. Øyelig effekt. Sterk effekt. Av mitt liv og andre reisene. Et trea som lyft for til mun om andan er til. Anden Guds og i mer skaper en tråan til Gud. Om anden Guds bor i mer så vil Gud en drøy meg og i min liv. Han drøy meg til sånn. Det drev meg til Gud og eisen Guds leir. Og det er så langt i lønns av David. David var ikke endeføtter, som så. Men vi leser anden var vid David. Og anden var i vid David. Og det gjør det god til en drømme i lønns av David. Det skapte en tost, en langsel etter god. Anden gjør til min liv. Anden er min liv, han skaper en tost, en langsel til god. Du skriver David i Salme 32, han sier, God, tu erst god moin. Tu erst god moin, et liklår, søkje til orla. Jeg elsker til. Det første gjør i morgenen til dag, det første gjør det vaktene. Det første gjør det søkje god. Det første hukk som til vaktene god. Anden drev meg til god. Han sier, god, du er god moin, jeg søker til orla, så sier han, salmoin, tister etter tær. Anden bor i min liv, anden bor i meg. Så skapte en tosta til god. Sinner Kora, som eisen tant i halvstommen, som vakte ved Porsche, men eisen Sanje, skrev eisen flere salmonen, og tar oppleva eisen god, vi har sånn nærværen, vi har sånn ungføren, her som god åpenberer seg, og i halvdommen. Og der skriver Salme 2:42, der sier, altså David, som gjørstren tråar etter vattnet, sier der, så tråar salmoen etter ter. Atter anden drev meg til god. Der skriver vi i Salme 4:12, der sier, betur ein davor, og i folkeren Guds, enn 1000 Betre ein davor vi folkeren Guds. Ikke i halvdommen, ikke i forgærnen, vi postre. Betre ein davor folkeren Guds enn 1000 Hatt en fascinerende tekster. Hva for et menneske å si at jeg vil gjerne offre 1000 dager av min liv. Eller mer, 1000 dager. Som mål her sier på alle dager. Sier han nøkker. Bare for en dag. Bare for en dag. Og i nærvær Guds. Hatt er tost. Anden skapar hatta. Om du ikke vil tosta, så oppstekker du. Så oppstekker du. Så kvar det tomer. Og så kanskje fyller du gjør noe ting. Men anden helt endamåls er ikke skapar tosta. Och liv. Han drev mig till god. Paulus skriver i Galaterbrevet 4:9, han säger till att vers som jag älskar, han säger, och nu till att lärs god att känna att det som mer känt av honom, eller av god. Jesus säger i ordene, han säger, att färgen självor älskar dig, och färgen självor driver dig och när, säger han. Men så kommer det här,
Kjenner jeg god? Røkte jeg mot samfunnet ved god? Det er jo tøtninggeistene. Er god til som fyller min tjeneste. Er god til som fyller mine tanker til jeg vakner i morgenen. Og det er ferdig sånker. Det har det nøyot. Og da vil si, jeg er alltid god for meg for meg. Alltid. Og da jeg har god til himmelen, sier han, ta tro i ångonøren etter av hjørne. God fyller mine tørv. God er nok for meg, sier han. Ta i nått ødle malen i min liv. Da jeg har god. Hatt er tøtning dit. Og anden gjør nettopp hatt der. Jakob sier, bare så langt han sier, hold deg og nær til god, så skal han halda seg nær til tikkere. Hatt simpelt. Hold deg nær til god, så holder god seg nær til tøyne. Jeg skal enda nå. Så lyfter Guds, da er også hesa høgtøyne spesifikt. Lyfter Guds. Et andre Guds skal takke bostad og uthære mer som kjenner han. Som tryggva, som han venter vi. Takke bostad okkom. Og han skal virke mer enn du nødjan. Og ombrøyting til endan. God skal fullføre verset og i må liv. Og andre som takke bostad mer, ikke bare for enn du nødjan. Og brøyta meg. Han freist å connecta meg ved god. Han knyter meg til god. Så jeg kan samtale med god. Så jeg kan få inn og nå jeg har sett. Og det tredje. Andre god som teker bostad i mer. Han som drever meg til god. Og som gjør god. Til en drivkraft. Og i må liv. At det kristna liv. At det er som kvitsånne til. Høgt i snørsjon. Her det blir. At det er som ligger i når du sier at at det hendte. At det blir det sankoman. Er andelig født. Av kvitsån og anden kom. Må Gud sikna ene kvann. Amen. Ja, takk for Høgne. Vi får synge en fellagssang sammen. Og Johan Vinnes kommer at enda hese løtene. Det er sin sangren, Guds kærløyke og et ondur er. Det er nummer 141 i sangbørsene. Hjertelig velkommen å røyse deg. Det er holdt det. Cross
minnest. Jeg vet ikke om enda dette bøte, og jeg også om å lese noen vers i Rombrand kapittel 8. Rombrand kapittel 8 og fra vers 14. Så mange som var løyt av antagods, hese jo bøtengods. De finner jo ikke traldomsanta, så til atter skulle de øttes. Når de finner anta sånne rettarens, og i hånden råpa vid appafeier. Anten skjolder vittnar vi anta okkara at vi godsbøten. Vi skal enda så løt. Himmelske feir, vi takkar deg for hesa løt. Vi takkar deg for bådskapen, takkar deg for tar som bør året framfor okken, og kauret som sang. Det stender i åretunnen at året livande og hever kraft, og kvassa enn eka tvoi svør. Det fyrir jöknun inntil det kløyver sal og anta, lir og merk og dømer hoksaner og ra hjerstans. Du sier at hoksaner okkara ikke hoksaner tøynar, og hoksaner tøynar ikke hoksaner okkara. Du sier vi det takk fyrir at Bibelen innblåstet her og innehelter best hoksan tøyna, og støv og menneskans, og frelsevegen, lagn og syndarinnar, og løssjæle hinna tryggvand. Læra Bibelen høylo, og hennar fyrkjemanar bindande, søver hennar sannar, og ter avgjerer som standa i åretøynun avbrøydand. Åretøyt fylltist ikkje vi tøyandanen, men det alltid aktuelt. Alt nøyt, og nøytøyn jo nøyt kvann morgon. Men borgarskaper okkara i himmelen, henne matta vid Øysten som frelser Herre, Jesus Kristus, som skal omskapa, visleisa likam okkara, så det blir lukt dårda likam tøynen, etter kraftene som to øysene kan letja alt under til vi. Sikna alt de som til stigar kvöld i høllene, og sikna alt de som hava se og hava lusta og i de imenske milen. Vi takkar der, og vi tunnen døyra bæra, og høyleia og verdiga navnet. Amen. Ja, takk for det. Takk for hese løtene. Jeg får lykke av hva var ikke det skrånne på, men klokken 6 så et møte i aktor her i høttene. Og da er det Petra Røyketje som taler, og Jakob Eli Østerø. Og vi får også høre tvær vittnesbordet, Hadler Johansen og Anja Nilsen for å ha tvær vittnesbordet. Så takker vi for hese løtene. Nå det så, det så ikke umøtelig svang ut. Altså, vi har i kajahetene her i det, bare rødt ved en nattra. Her vi har sett bor, kjøltøkkebor. Det nøkkelen det samme ødelen båren, så det bare for å holde seg frem et. Det et bor som tattast på den køkken som vi har her midt i høttene, som vi glutenfri mat. Så hvis dere tar tog, så kanskje dere kontakta til bordet her. Og annars det bare å holde seg frem et. Øsne og nekker stålar setter opp, og okkur bor, kanskje særlig hoksa til de som ikke orsker seg vel å standa, så kanskje vi hoksa om de eldre, at de får sett seg øsne. Vi hadde for å synge bor hver sammen. Du røyer for mer bor.